Norge under et par dager til semifinalen i Norske Talenter. Jeg spent, litt mer spent enn vanlig, det ikke til å legge skjul på. Men ting begynner å bli klart tydeligvis. Nå begynner vi å få kontroll på musikken, og regien sitter egentlig ganske bra. Så da har vi et par dager til på å trene på oss på, så det tror jeg blir veldig bra. Så da håper jeg jo først og fremst at dere stemmer da. Du som ser at du stemmer på oss for å få fram magien og trylling for den rollingsformen der, så skal vi forsøke å gjøre vårt beste. Vi skal blant annet bruke en motorsag som vi ser har her, skal vi se. Der har vi en motorsag. Det mangler blad, men blad det har vi. Her har vi blad. Der har vi blad. Det bare ikke skrudd på enda. Så det skal blant annet brukes, så det farlig noe vi skal gjøre. Så vi får se hvordan det går, men jeg håper som sagt på din stemme, så break a leg.